kompensert for dette, sånn som vi har fått det. Åh, du sikker på at det ikke kommer til å skade ordene mine? Neida, tvillingene, de vil ikke vite noen ting. Bank i bordet. Jeg har ikke bevissthet på dette nivået, og vil heller ikke vite noe. Nei, så bra. Ja, Bakkusbror, vi skal leve sammen for alltid. Men hva skjer, Bakkusbror? Vi tar oss! Vi tar oss, Bakkus! Bakkusbror! Og så gjør du det, og det, og det. Og så kommer jeg tilbake om 19 minutter og ser hvor lang tid du har brukt. Jeg begynner å bli litt lei av disse testene. Alene. Jeg har en liten tvillingbror, sønn av far og sønn av mor. Forskning fikk og sett av det, det ble alltid reparert. Hvor har de gjort av min bror, satt av tid for et hvert år. Sammen med en er Tore på sporet. I 1934 ble det startet en longitudinal tvillingstudie. Tore, meg, hørte om denne allerede i 1970, da jeg var plukk. Med grunn av forskningsetisk hensyn fikk jeg et lov til å undersøke saken vi gjør. Men nå, i 2004, er saken avsluttet. Grunn av forskerfrafall, og vi, meg, Tore på sporet, skal bringe dem sammen igjen. Jeg fant sporet av den ene av tvillingene på et gamle hjem i Lofoten. Jeg fant den andre av tvillingene i Bangkok. Jeg tok ham med til Lofoten for å møte av tvillingbror. La meg, Tore, meg, vise dere hvordan det er for seg. Kaktusbror, jeg har funnet deg! Kaktusbror? Hei, hurra, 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 nå har vi igjen det bra. Tenk at jeg har hatt en bror, som jeg møtte først som stor. Vi har ventet lenge gitt, forskningen har fått profitt. Herren ble jo ikke sjøret sin at kaktus snart skal dø.